de første kraftverkene ble etablert på Helgeland tett etter århundreskiftet. I overgangen ifra det var helt mørkt til det ble litt lys. Det er jo en arv, Helgeland kraft. De høye fjellene, vattnene. Og jeg tenker det er oss. Hvem vi er, hva vi står for, hva vi gjør. Det er oss på Helgeland. Naturen på Helgeland er jo helt fantastisk. Og geografisk sett så er det jo helt idilt for en stor kraftkrevende industriklynge. Arbeidsplasser er gjerne jo attraktive for folk. Og det er jo kjempeviktig for å få gode samfunn. Så som en regional utvikler spiller Helgeland Kraft en viktig rolle. Helgeland Kraft sin visjon, det er jo at vi skal være en aktiv verdiskaper. Og det er jo et meningsfylt arbeid. Et aktivt kulturliv, idrettsmiljø rundt omkring i de forskjellige byer og bygder på Helgeland. Det er viktig for meg, og det er viktig for Helgeland Kraft. Vi er eid av kommunene på Helgeland. Og at det vi får til av overskudd tilfaller samfunnet som vi bor i, det er vi også stolt. Vi har bygd en rekke nye kraftstasjoner de siste årene. Og eierne har forventet avkastning. Det er den ene økonomiske biten. Men vi skal være veldig bevisst på akkurat det ansvaret vi tar når vi går inn i naturen. For oss var det jo viktig å bevise at vi kunne fortsette å utvikle ny vannkraft samtidig som vi tok vare på verdiene i området. En ting var jo at vi ikke skulle forringe naturopplevelsen, men vi så på muligheten til hvordan vi kunne forsterke naturopplevelsen med å bringe moderne arkitektur inn i det her. Vi liker å si at vi har bygd attraksjoner. Dette er en spennende bransje, som det skjer veldig mye for øyeblikket. Vi har jo en visjon om å gjøre Norge full elektrifisert innen 2050, på fornybar energi. Hva er det vi skal etterlate til neste generasjon? Det er viktig for Helgeland Kraft.